Men i dag så skal vi gjøre ting litt annerledes. Vi skal ha Minecraft, men for hver dag så får jeg en ny utfordring. Og når jeg sier hver dag, så mener jeg hver Minecraft-dag, så hvert 20 minutter eller 10 minutter hvis jeg sover. Men jeg har da, la meg finne det fram, jeg har da et hjul med, hvor mange utfordringer er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Utfordringer hittil, jeg får sikkert, jeg kommer til å oppdatere det for hver stream-video. Men vi skal da spille hardcore Minecraft, bare for å understreke. Vi går på liksom det ekstreme. Skal gjøre dette så lenge jeg klarer, og jeg skal bare vise dette her, sånn at dere vet hva vi konkurrerer imot. Multiguru hadde en hardcore-serie som varte i 5 dager. Johnny Boy hadde også en Minecraft hardcore, hvordan han klarte seg til episode 8 før han døde. Så vårt mål er å nummer 1 komme over 8 episoder, som kommer til å ta ganske lang tid. Men i tillegg ha utfordringer. Åh, ok, gi meg letten, for dag 1 er liksom alltid den vanskeligste. Så hvis jeg er heldig på dag 1, så burde det gå greit. Ok, jeg bare spinner det for å se. Jeg får... Oh fuck, see it or kill it er faktisk ganske... Ok, så første utfordring er alt jeg ser må jeg drepe. Jeg beklager. Hvis jeg kunne vært vennene mine. Eller da for så vidt fint at jeg fikk denne utfordringen nå, i stedet for liksom etter jeg har dyr jeg faktisk bryr meg om. Ok, la meg få våpen, sånn at jeg liksom... Jeg allerede mistet 3 hjerter. La meg få et sverd med en gang, for den kommer jeg nok til å få bruk for. Når det blir kveld, så tror jeg faktisk at jeg bare kommer til å dø. Sev! Altså, noen har for så vidt greit at jeg må drepe, for jeg trenger maten. Beklager, Sev. Er noe mer? Ah, fuck. Vent da. Når vi kommer til fisker, og jeg kommer ut til å være med fiskene hele dag. Hater dyr. Hater mennesker. Jeg skal være på denne hardcore-serveren alene. La oss håpe de ikke rekker å spåne. Ok, tok jeg alle fiskene nå? Jeg tenker, ok, jeg tror jeg tok alle fiskene, men jeg velger å ikke se bak meg, sånn at vi kan leve i det å tro at... Fuck, kylling! Du burde ikke levd i nærheten av meg! Og så denne her borte. Okay, kan jeg egentlig bare fort få cobblestone, sånn at jeg faktisk får liksom mitt utvikling av gearet mitt? Er det noen dyr her? Nei. Ok, men beginner house. Jeg vil egentlig ikke bo inne i et spruce biome. Ku. Altså, jeg saboterer fremtiden min, for jeg kommer ikke til å klare å lage dyrfarms i det hele tatt fremover. Ok, men nå burde jeg begynne å tenke på å bare lage et hus. Å lage en ved sjøen er vel kanskje smart, fordi det er... Da er det ikke uendelig mange steder i mobs kan komme fra. Så må jeg passe... Åh, der er det åpent og fint! Ikke se havet. Ikke se havet, det er ingen fisker i havet. Ok, men her er det faktisk veldig fint. Fuck, griser! Åh, kur! Åh, kommer jeg til å rekke å lage... Altså, det kan jo faktisk... Jeg kommer jo 100% til å dø på dag 1. Ok, la meg bare drepe disse her veldig raskt, og så må jeg bare fort lage meg et hus, sånn at jeg har liksom noe beskyttelse. Ok, dere er de siste. Ok, sånn simpleste hus. Jeg vet det er en stygg blokk, men jeg må være desperat her. 1, 2, 3. Tut-tut-tut-tut-tut-tut. 1, 2, 3. Så jeg må drepe... Ok, dirt. Men, ok, skal vi være teite og bare bli indoors, fordi det er trygt? Fordi hvis jeg ser en mob, så må jeg drepe den. Og det er litt selvmord. Skal jeg faktisk lage bare bukser? Fordi all beskyttelse er bedre enn noe. Men jeg gjør sånn, og så gjør jeg røde bukser. Ah, yeah! Og så burde jeg egentlig ha tilsverd, men jeg har... Vet du hva? Jeg gjør sånn at ingen kommer til å vite dette her. Ingen kommer til å vite at det ikke er en cobblestone under den furnacen. Ok. Jeg så den creeperen, så jeg må faktisk... Ok, jeg må bare prøve å ikke se meg så mye rundt. Det er en zombie også. Sorry, jeg må ta deg også. Oh my god, det er en village der borte. La meg ikke gå til den villagen på denne dagen, og så... Fuck. Ok, dette... Gutta, det kan hende dette er siste dag av denne streamen. Vi driver med You See It, You Kill It-challenge, så jeg kommer 100% til å dø på dagen og ha... Oh, Jesus Christ. Ok, ikke se på noe. Bare kom tilbake. Sorry. Bare kom tilbake til huset. Hvis jeg hadde hatt et skjold, så er ikke combat så vanskelig, men fordi det er dag 1.
Skal vi faktisk bare henge her? La oss bare henge i basen til i morgen. Ok, men jeg kan lage en mindset. Er det noen som husker hva beste wild level er? Hvis jeg finner jern... nå skal jeg snakke høyt. Hvis jeg finner jern, så kan jeg lage et skjold. Og hvis jeg lager et skjold, så vil jeg plutselig bli sånn veldig mye sterkere enn det jeg ellers hadde vært. Fordi at når jeg liksom slåss mot de skeleton-folka, så hadde jeg jo bare genuint ikke sjans, og der, oi. Ok, så nå... ok, men jeg har tre pickaxe. Jeg kan bruke tre pickaxen min. Har jeg noe... Nei, jeg har ingenting jeg kan bruke på... Så må jeg bare se på klokka i sånn mini... Jern! Vent, men jeg kan ikke mine jernet. Jeg kan ikke mine jernet uten stein. Tilbake! Men jeg gjør sånn her. Ny pickaxe. Og der er vi på ny dag allerede. Ok, ny dag. Ny utfordring! Kom igjen, gi meg en letten. Straight line only. Ok. Men ok, den er rett frem. Jeg må gå i en strak linje hele tiden. Jeg kan ikke... Så jeg kan bare... Gå den veien. Og det er mye jern! Jeg vet det, jeg tenker jeg har lov til det, så lenge jeg kan bare gå frem og tilbake på denne linjen. Jeg kan ikke gå til siden. Som betyr at huset mitt kommer til å få en ekstra dør. Og så må jeg bare... jeg rekker. Det går fint. Jeg gjør sånn her, ja. For jeg kan bare gå i en retning. Da håper jeg at det er i treverk på denne linjen her. Ok, da får jeg litt treverk her. Det er et fint hus da. Vi der... Sånn der. Og så har jeg et skjold. Nå må du være veldig fornøyd at jeg ikke må drepe deg lenger. For så nå er jeg støkk på denne linjen, så du er... Nå må du være veldig... Føle deg veldig heldig. Ok. Back in the mines. Og så må jeg bare huske at hvis jeg finner noe kult som er litt for langt på siden, så må jeg bare vente med å hente det til det har gått et par dager. Og her er det en cave. Denne her er jeg ikke så veldig fysen på å utforske i dag. Jeg er veldig glad jeg ikke har seet kill it utfordringen nå. Ganske mye, ok. Jeg bare går sånn her, jeg. det var cave her også. Det er noe bra... det hadde vært så satisfying hvis jeg bare... det er redstone der nede. Det hadde vært satisfying hvis man bare kunne se en diamond her. Nei, da går vi den andre veien igjen, da. Hvilken er vi på? 8. Vent da, men er ikke... Hva er liksom den beste nivået å mine på? Er ikke det sånn 16 eller noe? Det er sol hvert øyeblikk. Og da tenker jeg at det er på tide å gå tilbake til huset. det er dag 2. Ok. Ny utfordring, ok? Utfordring nummer 3. Kom igjen, gi meg noe som liksom... Og så får jeg underground. Jeg hadde planlagt å liksom fikse huset mitt denne dagen, men underground er at man ikke kan gå, at man må være underground hele dagen. Det betyr jeg ikke kan gå til kistene mine. Jeg kan ikke gå til kistene mine. Vent da, kan jeg... Jeg må bli underground, for jeg kan ikke liksom... Men hvis jeg bare er smart nå. Jeg er ikke under i sola. Jeg må bare unngå å være under i solen. Men gulvet på huset mitt er cobblestone. Så det blir da stige, inngangen, rett foran der. Og så hadde jeg 5 i bredden. Og da burde... Aha! Og så valgte jeg å ikke ha gulv her, så jeg kan faktisk aksesse furnitten. Og så her er kisten. Så jeg kan... tømme litt. Men ok, men det er 10 igjen, og jeg trenger 4 eller... jeg trenger 1 igjen til, og så kunne jeg fått... La meg beholde sånn litt... hold på meg, sånn at jeg kan lage en furnace der nede. Fordi det er jo en sånn gigantisk cave som man kan gå i. Og jeg har jo skjold, og jeg har jo liksom... Altså, sverdet mitt er ødelagt om 2 sekunder, så den er jo på så vidt litt. Men da gjør jeg sånn, så går jeg tilbake til the mine. Men tør vi dette her? Vi tør ikke dette her! Er det 7 skeletons? Det er 6 skeletons. Det var ikke så ille. Hei, zombie. Jeg bare ser på hjemmet ditt. Jeg skal ikke liksom faktisk... der kom det flere zombier. Jeg tenker dere kan... Bare bli der og kose dere. Hva med her? Ok, det er litt tryggere, men... Ok, men det er jern der borte. Og så må jeg bare kaste torches overalt. Ok, jeg prøver bare scoute litt, så jeg har kontroll.
Fordi zombier er jo egentlig ikke så farlige. Skeletons er ganske farlige. Creepers er sånn... Du blir truffet en gang, du bare blir slettet fra verdenen. Nå kan jeg for så vidt være litt sånn produktiv, så nå kommer jeg til å få bukser når den er klar. Så var det litt gjerne her. Går rett ned hit. Oh, Jesus! Så det er tre creepers der, og de kommer til meg. Hyggelig. Diamonds på første stream? Den er ikke dum, men hvor gikk de creeperne? Creepers, kan dere bare komme hit så jeg blir ferdig med dere? Sånn at dere ikke lister dere. Åh! Åh, ok. Så er det greia her. Er dette her... Oho! Glemmen, ok, la meg ta buksen først. Yes, bukse. Og så kan jeg jo ta en jernøks sånn at jeg har enda mer beskyttelse. Så la oss håpe at dette bare ikke bare er én. Én. Det var bare én. Ok, men vi fikk én diamond! Vi kan lage en spade. Ah, skal jeg faktisk bare... Ah, ok. Jeg går sakte nedover. I tilfelle det er mer diamonds. Eller så, vet du hva? Jeg går litt rask ned, tenker jeg egentlig. Og så må jeg egentlig følge med på klokka, sånn at jeg vet når jeg får en ny utfordring. Og når jeg får en ny utfordring, burde jeg veldig ikke være i denne caven. Ok, jeg er trygg. Nei, er det en spawner? Det er en spawner. Det er en skeleton spawner, det er jo faktisk kjempekult. Ok, jeg er fortsatt... Jeg har slåss mot hverandre, takk, perfekt. Og jeg har cat music disc og name tag. Jeg tror faktisk jeg må gå ned dit igjen for å hente resten av... Disse gode sakene. Golden apple. Og jeg lagde jernleggings, og så bare putte jeg dem ikke på meg selv. Det var jo... Vent, er dette... Dette her er vel noe spes? Ja! Ok. Men jeg har ikke nok inventory plass i det hele tatt for å... Ok, vent da. La meg bare scoute litt. Og så kan det hende vi må gå litt tilbake for å liksom lage en kiste et sted. Ok, jeg kommer tilbake. Vi kommer tilbake til dette stedet. Jeg vet hva, jeg kan lage kisten... Nei, jeg lager kisten et tryggere sted. Du gikk forbi diamonds? Gjorde jeg? Ikke si du pranker på skeleton farmen. Ja, så nå må jeg jo gå tilbake for å sjekke, men jeg håper jo at du er ærlig med meg. Det er ikke lenge før vi får en ny utfordring, så la oss ha meg rask sjekke om det... Ok, ved skeleton farmen. Tenk du... Ok, jeg bare sjekker overalt rundt der, jeg. Fordi det er ikke utenfor. Er det noen diamonds her, da? Det kan hende at du bare så på den der. Og jeg liker ikke å være her nede. Hvor lenge er til dag? Og deg. Ok, jeg stikker tilbake så fort jeg kan. Det kunne det bli dag 3, så får jeg en ny utfordring. Og det la meg ikke være en cave når det skjer. Der er dag 3. Ok. Ja, ok, hvilken er det som er helt krise her? Never leave Nether vil jo for så vidt være... Pasifist er den beste å få. Pasifist, jeg kan ikke drepe noen for en dag. Null stress. No jump. Krise. Floors lava, da må jeg komme meg til overflaten før. Blindness er skummelt, fordi jeg er i... Ok, bare gi meg en ikke farlig. Gi meg en som er doable. Ikke farlig. Only mouse. Ikke sant? Så det betyr er at jeg må... Jeg kan ikke... Altså, venstrehånda mi er frikjent. Jeg må bare bytte... move forward med knappen på siden av musen min. Nei, og så må jeg må også gjøre hopp på den andre, så klart. Space, ok. Så det blir... Ja, dette her er veldig... Dette føles veldig rart ut. Forresten, hvis dere har forslag til utfordringer dere tenker jeg kan prøve videre, så har dere lov til å kommentere dem, og så kan det hende jeg har de neste gang. Ok. Ja, for jeg kan jo for så vidt ikke komme meg ut disse her uten å liksom klikke escape, så det må jeg vel få lov til, tenker jeg. Uff, og jeg kan jo lage en musikk, en jukebox. Jeg kan jo gjøre det. Ok, men hva? Det føles veldig rart å spille Minecraft på akkurat denne måten her. Og jeg kan gå dit, jeg kan gå til videoen. Ok, nå kan jeg, hvis jeg dreper disse her, så kan jeg få...
Kan jeg få en seng? Jeg beklager, server. Ok, nå har jeg nok til en seng. Lag den. Kan jeg, ok, jeg avtaler, jeg gjør det på slutten av streamen. Ok, nå har vi liksom både fått et hus og muligheten til å sove, som betyr at i neste gang vi gjør dette her, vil jeg ha ganske en større advantage enn det jeg har nå. Oi, han der, det der var litt stakkar. Ja, han hadde litt leit. Det var kanskje ikke det beste stedet å lage et hus, det. Peter, kjempenice. Man får så vidt ta de der for mat, men jeg er ikke sånn kjempeavhengig av det riktige nå. Jeg kan for så vidt gjøre det, skader meg ikke. Det er en Iron Golem som jeg ikke skal leke noe med. Bare en katt. Jeg har ikke noe rå fisk på meg. Her burde det være noe. Her var det veldig lite. Sorry for at jeg ser litt. Sorry for at jeg ser litt tingene mine. Det var ikke egentlig... Det er kanskje litt uhøflig. Ja, jeg beklager. Jeg beklager, villager. Jeg liker hvordan jeg sa at jeg skulle utforske denne byen, og så endte jeg opp med bare rade den. Empty maps er jo ikke noe jeg trenger, men sorry, jeg går ut. Han faktisk bare dyttet meg ut. Bitch! Ja, nå tror jeg at jeg har stjålet fra alle husene her. Åh, så hadde det vært så kult å fått... Skal jeg prøve å bare finne et par fisk? Sjekk om jeg klarer å tvinge den der til å bli venn med meg. Åh, det er fisk der borte. Jeg beklager, dere må offre dere for en greater cause. Jeg skal få den katten, og den skal elske meg. Er ikke katter sånn kjempekresende, sånn at de trenger egentlig veldig mange fisk? Jeg prøver meg på 80, og så ser jeg hvordan det går. Fett. Det var her i sted. Katt. Elsker meg! Ja, men i helvete så mange... Ja! Hei, katt. Du og jeg skal være venner, og du skal elske meg, og du har allerede lyst til å stikke av. Det var litt kjipt. Der er huset mitt. Vakkert. Hvor ble jeg av min katt? Katten min kommer tilbake en gang. Og så kan jeg jo begynne å lage, eller prøve i hvert fall, å lage taket. Hvordan skal jeg lage... Vet du hva? Jeg tror faktisk ikke jeg kan helt lage dette taket, fordi jeg kan ikke bruke shift og sånn. Vi trenger ikke et tak. Vi gjør det i neste episode. Men jeg kan gjøre sånn. Så kan jeg gjøre bam. Bam. Hjørne. Katt musikdisk. Jeg synes det var en ganske effektiv start. Så vi har et hus. Vi har masse mat. Kanskje litt mer mat enn jeg egentlig hadde håpet vi skulle fått. Vi fant en diamond som nå er en jukebox. Vi har full iron gear. Hvor mye jern har vi til overs? Vi har 20 jern til overs! Kjempebra, vi har kvittet oss med noen challenges som er litt vanskelig. Vi har fortsatt ganske mange challenges i vente som kommer til å være ganske mye verre. Nei, jeg er fornøyd med det egentlig. Og så fortsetter vi neste gang. Hvor mange challenges gjorde vi? 4. Og så kan jeg gjøre bare sånn for å understreke at vi er ferdige og vi kommer til å starte neste stream med nye utfordringer. Så kan jeg lage meg en seng. Jeg tenker jeg sier takk for at dere så på. Det er en bra episode 1 hvis dere har lyst til å se mer. Husk å like og abonner, sånn at dere ser at jeg legger ut nye videoer. Ok, men da mens jeg sover...